Da er det endelig lørdag, endelig helg, og i dag så skal jeg og Kasper til bowling igjen. Så jeg skal bare kle på nå, og så tar vi turen til bowling igjen. Emil hadde et par flaks der, men... Ja. Nei, skal vi passe nå. Game 3, og så runde 5 da. Så nå har jeg fått 2 strike bra, og så forrige runde fikk jeg totalt 70 poeng. De har noe mat nå. Ja. Jeg er skrubbsulten, jeg har holdt på lenge. 4 runder har jeg spilt, så det blir godt med noe mat. Ja. A few moments later. Ok, så pizzaen har kommet. Men. Men. Kasper har en syk win streak nå. Eller strike streak. På hele 6 av 7 strike. Og en spear. Ja. Kom igjen da, nå gjør det igjen. Nå er siste runde. Nå det gjelder. Lenn 100 poeng. Ok, det der var faktisk det siste kastet før vi dro. Men vi bestilte oss mat før vi dro. Og så rakk jeg heldigvis å sitte på en pony. En liter frisk luft. Ja. Vi var der i 4 timer. Det er ganske sjukt da, 4 timer. Ja, det er sjukt. Hallo, det er søndag. I dag så skal jeg være sånn funksjonær på et stemme. Jeg har ikke lov til å delta. Skal jeg komme videre på det? Så nå skal jeg bare spise. Og så sier jeg alene hjem, så ingen som kan kjøre meg. Så vi må ta bussen. Men det går fint.
Nå er vi her. Klart! Da har jeg ventet opp her på spinning. Jeg kom hjem i sted og dusjet og sånn. Så nå skal vi til Farmen Farfar og spise middag. Og så turer vi til Vassfjell etterpå. Det er mange som har spurt av, så det skal jeg filmes av. Og vi skal prøve å hoppe litt i dag. Så vi snakkes i Vassfjellet. Da vi kommer frem til Vassfjellet, så da kjører vi. Oh yeah, not that.